Det ser ganske bra ut, og så... Ja, det er morsomt. Det er ikke farlig, altså? Nei, det er bare... Det er gøy. Første gang er det litt... Ja, litt... Skummelt, da. Første gang er det litt skummelt, ja. Ja, vel. Venninna mi, hun har ikke klart å skli her oppe til enda, hun. Ja, vel. Ja, men da får du prøve det, da. Det er superbra! Det var fakta! Skal vi prøve uten stavvei?